Okay. Oh, damn. Hi, Jane, is Mike there? No, sorry. He's taken Emma to her friend's birthday party. Can I help? I don't suppose so. I've run out of propane. I know Mike's got a cylinder coupled to his gas stove. I was going to ask him if I could borrow it. Oh, never mind. Of course you can. I'll bring it over. Are you sure? I'll come over to you. Oh, really? I'd like a chat with Sarah anyway. I'll be there in half an hour. Okay, then, if you are sure. I tell you how to disconnect it from the gas stove. Now, listen carefully. Malingerer. I ran out of propane. Jane's bringing over the cylinder that's connected to the gas stove. Does she know how to disconnect it? I wouldn't. Don't worry, I told her. What about transporting it? Does she know about that? Hello, Betty. Is your mom there? She's left. Oh, okay. Thanks. What a reception. I've only brought a gas cylinder, you know. Maybe. But exactly how did you bring it? That's what I want to know. Let's see. Boot lid slightly open. Good. Cylinder in an upright position. And safety plug screwed in. Perfect. Of course. Mike told me everything about it. Even about leak testing with spray. Why? What did you imagine? Don't ask. Neste gang du skal transportere en gassflaske, må du lese sikkerhetsbrosjyrene. Der finner du viktig informasjon. Når du behandler gassflasker med varsomhet, det helt trygt å transportere og bruke dem. Husk alltid å lese og følge sikkerhetsforskriftene til AGA. Da du trygg. Are you responsible for these premises? Yes, yes. Hurry.
Are there any dangerous substances or items inside? There's a couple of gas cylinders here and there. I'm not sure. Come on. Be specific. It's important. Brann. Brann i et verste. Gassflasker i et verste. Ja, men hvor? Hvor mange? Hvilken type? Eieren ikke sikker. Vet ikke. Så det umulig å hjelpe ham. En bedrift som det har tatt mange år å bygge opp. Alt han har forsaket. All innsats går opp i flammer. Selv ikke brandmennene kan gå inn. Det for farlig. Hundrevis av brandslukninger hindret på grunn av mangel på informasjon om plassering, mengde og type gassflasker som finnes i lokalene. La ikke dette skje med deg. Husk, sikkerhet avgjørende. Stop, you idiot. What is it? No flashback arrest. And no check valves. So what? Have you gone mad or something? But don't you know what could happen? Don't be a wimp. Give it to you. Hva kan ha forårsaket eksplosjonen? Innbruddstyvene skulle ha montert retursperreventiler her, ved innløpene til brenneren. Disse ventilene hindrer gass i å strømme bakover og inn i feil slange. Uten slike ventiler kan det oppstå en eksplosjon i slangen. Videre brukte ikke tyvene tilbakeslagsikring, og dette kunne resultert i en tragisk ulykke. Monter alltid tilbakeslagsikring, det meget enkelt. Selv om det oppstår et tilbakeslag eller en eksplosjon, får dette ingen følger for regulatoren eller gassflasken. På denne måten unngår du brann i regulatoren og eksplosjon i gassflasken. Pass på at du alltid har montert tilbakeslagsikring. Det en forbrytelse ikke å gjøre det. Idiot! That's enough! That's enough! Stop kidding me!